Vi er veldig stolte av den nye uteskolen vår, og her foregår det undervisning året rundt i alle fag. Og det står også i læreplanen, så her er det aktiviteter som matlaging, det er kroppsøvning, det er norsk matematikk, naturfag, og så videre. Uteskolen er bygget for alle elever ved Hoff skole, alle elever på SFO, men også for bygdas lag og foreninger og alle som bor her. Det feires bursdager her, det planlegges for utegudstjenester, og så er det mange småbarnsforeldre som har dette som turmål, og kommer hit og fyrer opp bål og koser seg. Ideen bak uteskolen, det kommer av den nye læreplanen, hvor mer og mer av undervisningen skal foregå ute i nærmiljøet. Vi tror at ved å være mye ute i naturen, så blir man glad i naturen, og man lærer seg å ta godt vare på den. Vi har fått støtte fra Sparebankstiftelsen, men uten stor dugnadsinnsats så hadde vi ikke greid å realisere denne ideen. Vi hadde veldig tett samarbeid med skolen og rektor. De kom med ønskene sine, hva de ønsket å få ut av en sånn uteskole, og tok utgangspunkt i læreplan. På en skole som vår så er det jo masse foreldre som sitter på store ressurser som vi mobiliserte gjennom byggmester og entreprenør. Og FAU, vi har stilt opp med å beise, vi har snekret utstyr, vi har kjøpt inn utstyr, så her har det vært mange med, og også elevene har vært engasjert i dette arbeidet. Jeg vil anbefale alle å gjøre et skikkelig godt grunnarbeid når man skal søke. Sjekk ut hva som er nødvendig av tillatelser, hvilke regler som gjelder, og bruk tid på å få kontakt med andre lokale du kan samarbeide med, som næringslivet, og også sette opp et godt budsjett. Vi brukte et halvt år på det i forkant før vi sendte søknad. Hvis jeg skal gi tre råd til andre som ønsker å lage uteskole, så vil jeg lage en god plan. Jeg vil sørge for å få med det lokale næringslivet og mobilisere alle i bygda til å bli med på dugnad.